Hallo, Firma. Veldig kjekt å være her. Jeg har aldri krysset polarsirkelen før. Jeg kommer fra Førdefjorden. Jeg er født oppvoksen der på en sånn måte at jeg pleier å si at Førdefjorden den har fjæra flødd som en del av blodomløpet. Vi er der på grunn av fjorden. Det er fjorden som har født folket langs alle fjordene og på hele norskekysten. For Førdefjord-folkehelsa Finnmark, sier vi. Vi mener man skal stå i lag så sant som man kan. Nå har jeg en brosjyre om saken, Førdefjord-saken, så jeg kommer til å legge der borte, så dere går ut, så kan dere ta. Der står det ganske mye kortfattet om saken. Og jeg representerer Naturvernforbundet i Sogn og Fjordane, ja, og jeg er med i gruveutvalget til Naturvernforbundet nasjonalt, og jeg er dessuten aktiv i vervring av Førdefjorden miljøgruppe, som for så vidt er frittstående, da. Og her er folket som helser dere. Vi er noen av oss, og vi har brukt veldig mye kunst i vår sak, og her har vi fått en dansk kunstner for en del år siden til å designe oss et skilt, for dette er i sommer. Da hadde vi en stor sjømatfest, fordi vi ville imponere en internasjonal fotograf. Og da sendte vi ut varsel, og det var bare samme dag, men på noen få timer så kom det 70. Det synes vi nå var fint. Bare for å få et litt inntrykk. Det er vakkert der. Og fjorden er frisk og ren, og Havforskningsinstituttet har skrevet en setning i saken om at det er en særlig fiskeartsrik fjord på Vestlandet. Dette her er fra kaipilarene til Engebøkeien, det er Engebøfjellet det er snakk om å hente ut rutil ifra, og det er selskapet Nordic Mining som vil hente ut rutil. Og rutilet utgjør bare mellom 2-5% av fjellet, og resten ønsker de å knuse ned og dumpe rett i fjorden. Det er et beskjedent ønske, ikke sant? Og dette er altså en frisk fjord, og byen Førde ligger innerst, og byen Flore ligger ytterst. Og dette ligger midt mellom Bergen og Ålesund, cirka. Midt på tjukkaste Vestlandet, turistmålet. Jeg kan ikke se hvor friskt og flott det vokser på Engebøkeien. Sånne flotte ting har vi i sjøen der, foruten alle fiskeartene og all maten. Og all maten som gir næring og arbeidsplasser. Litt midt i bildet der, så ser dere Engebøfjellet rett bak bygda, litt grann til høyre. Det er ikke noe sånn voldsomt fjell, det er puslet til nakke egentlig, men det er en stor plage for oss. Dette her er forresten Natur og Ungdom sitt kort, Helsing fra avfallsplassen, spørsmålstegn, spør jeg. Jeg synes det er et fint kort. Som sagt, det er vakkert, og det er fiskerikt. De gamle fiskerne, og for så vidt de unge fiskerne, de har flirt godt når de har lest KU, og der står det at det er knapt nok strøm i denne fjorden der. Og onkelen min, han er en av disse fiskerne som kjenner fjorden best, og han sier at ja, men du vet, da er jo fordi at det eneste strømmen ditt har folk ikke har grei på, da er pengestrømmen. Og vi har kolossalt mye flott sjømat. Og dette sjømatbordet her, det stelte vi i stand i anledning en veldig stor delegasjon som kom med daværende miljøvernminister Erik Solheim i spissen. Dere ser, her er det noe sånn 40-50 forskjellige retter. Men sånn kan det jo komme til å bli. Dette var en illustrasjon til et stort oppslag i Bergens Tidende. Oppe til høyre der ser dere, der har man tenkt å skrelle av nok så mye av fjellet først. Området er ikke så veldig stort i forhold til det de søker om nå, men de har minimalisert saken. Men helt til høyre, litt bak dette fjellet, er en stor dal, og der ønsker de å ha et stort landdeponi av rakstein. Og det vil bli betydelig avrenning av det også. Og under dette fjellet vil man ha noe sånn knuseanlegg og rør rett i sjøen. Og der vil man dumpe fra bunn og opp, og da vil det være 150 meter dybde etter 50 år, sier de.
Men de begynte med 25-30 år, så tallet her, det liksom fluktuerer med hva som passer best. Når de skjønte at det var viktig å ha mange arbeidsplasser, at de skulle være lenge, så ble det 50 år. Det å avsløre språket her, det på en måte en egen øvelse. Dette blir også da av direktør Ivar Fossum kalt for Europas mest miljøvennlige gruve, spørsmålstegn. Altså, det er fantastisk å kalle da dumpe flere hundre millioner tonn kjemikalieblandet gruveslam i en fjord for spesielt miljøvennlig. Her er jo også enorme utslipp av CO2 og av NOx-gass. Sånn ser det ut i Bøkfjord. Vi synes jo det er viktig at en får erfaringen fra Bøkfjord som vi nettopp hørte om fram. De må fram i bildet. Det var alt for lite framme i nasjonale medier. Det er stor skam den saken. Og her er altså bildene som Niva selv har teket fra Bøkfjord. Dette er døyende fjord. Stakkars krabbe. Nå ser dere opp i bildet til venstre, utsnittet. Men dere ser en liten svart firkant, der er Sogn og Fjordane, og der er nærmere bestemt Vevring i Naustdal kommune. Og Naustdal er en av landets små kommuner, det bor bare 2700 mennesker der. Og det er noen som sier litt ironisk at ja, det var heldig for Nordic Mining at de kom til Naustdal kommune. Det er den minste kommunen av alle fire som holder til rundt Førdefjorden. Og så til sammen så er det jo 25 000 mennesker der, men det var lille Naustdal da, så denne forekomsten ligger ikke sant. Og de har gjort alt de har kunnet dette selskapet for å holde saken så stille og så langt ned som mulig, mens den ble behandlet lokalt. Det gjør den så liten som mulig. Og vi oppdagde jo da ganske fort at NGU, som selskapet selvsagt altså baserer seg på, de skriver jo at det er en like stor forekomst, altså dere ser den gule pila som peker på midt i bildet cirka, der ligger Vevring. Og der skriver NGU, viktig økonomisk forekomst, altså kan være da. Men de har også en forekomst der det står Naustdal, det ligger rett over Naustdal sentrum, og den sier NGU er like stor, minst like stor. Nå er det ikke meningen klart, den genistreken å få Naustdal kommune med seg på å underkommunisere til folket der, at det er en like stor forekomst rett over hovene på deg, rett over der det bor 1800 mennesker. Og vi har jo krevet at, men da må man utrede konsekvensene av at de henter ut rett over Naustdal også. Og jeg har også funnet foredrag som de har holdt i Roma, i Luleå, rundt omkring. Det er det som de da kaller for The Engebo Project. Inneholder helt åpenbart tallet fra begge disse forekomstene, og det er Nordic Mining som sitter på mutingsrettighetene til begge. Men når jeg har vist at jeg har holdt foredrag for Naustdal kommunestyre og altså Askevold, som ligger rett på sørsiden, og som får litt av deponiet inn på seg, og dermed er part i saken, og da sitter de bare og ser på meg som om jeg forteller bløff. Det eneste som tok det på alvor, det var direktør i Nordic Mining, som ble blek, litt blek, og når det var paus til reisen seg halvveis, så sa han, ja, men vi har ingen planer for den forekomsten over Naustdal. Vi har bare kjøpt den i tilfelle, ja, konkurrenter. Tror da, sant? Selvfølgelig er det de, altså de snakker med to og litt spesielle tunge lokalt, så skal saken gjøre så liten som mulig, og det skal kun handle om Engebø, som da ligger et godt stykke unna Naustdal sentrum. Nasjonalt så heter dette at dette er en så stor forekomst at den har nasjonalverdi. Og ute i verden er det det at det ikke bare er disse to forekomstene, men i foredragene sine sier de også at there are probably huge additional resources in ore between the two known deposits. Men dette var så vidt vi klarer å få lokalavisene til å skrive om, for de hører bare på hva dette nettverket til gruveselskapen forteller. Men NGU sier at det er borti 400 millioner tonn malm i Vevring, og like mye minst der ved Naustdal. Det er også i Naustdal sentrum som vi ser,
Og pil nummer 4 der, ikke langt ifra Førde, der, og så noen litt lenger sør om Dalsfjorden. Alt i alt er det 1,1 milliarder tonn malm i området. Så det er jo det som er rammen for hva som kan komme til å bli hentet ut, og som kan bli dumpet i Førdefjorden eventuelt. Men de søker kun om å hente ut 250 millioner tonn. Og når jeg har spurt saksbehandlerne i Naustdal, hva er det som gjør til at dere sitter her og bare behandler halen på katten? Når katten beviselig ligger innover her, og NGU har sagt han kanskje finnes der også. Da svarer de. Vi har en sak, en søknad om 250 millioner tonn. Den er det vi handsamer. Og da sier vi, ok, men naturmangfoldsloven på det. 10 sier, det er konsekvensen av hele Sulamitten som skal vurderes opp imot miljø. Det har man også ikke gjort. Ikke det heller. Her ser dere litt av titanium deposits i Norway, så det står. Altså, det er jo rutil det snakker om på Engebø, men av den henter man ut altså det som heter titandioxid. Hva er det rutil brukes til? Rutil brukes jo da til å lage det som jeg nettopp sa, altså titandioxid, eller E171. Dere finner det i mat som dere lar den ligge i hylla, eller helst kjøper den og kaster den på oss. På hotellet der jeg går over natta nå, så er det såpe der det står den inneholder titandioxid. Det fant jo jeg åpner ikke den selvsagt. Men det er et pigmentstoff. Steinen er svart, men stoffet er kvitt. Så det blir veldig mye brukt til matsminke. Til å gjøre fiskepuddingen kvitere, til å gjøre tannkremmen kvitere, og til å gjøre såpa kvitere, og den blir brukt til maling og plast. Så dette er jo stoff man absolutt bør spørre om er nødvendig å vinne ut i det hele tatt. EU jobber forresten med et direktiv nå om å finne substitutt for titandioxid. Og noe som heter IARC, som er en forskningsorganisasjon som jobber med altså kanser, de fraråder bruk av titandioxid. Og både USA og Tyskland er blitt veldig oppmerksom på det her. Fordi at det kan man lett puste inn. Og her er altså finstøvet der. Det kan gå over, det er så smått at det kan gå over i cellene og skape kreft. Så det gjelder altså støv, men det gjelder også solkrem som dette blir veldig mye brukt i, og det blir altså brukt som matsminke. Men her i Norge heter det at dette kan man så godt bruke fordi det er ikke skadelig for kroppen. Og tar det fra seg, jeg kan ikke lese forskningsrapporter internasjonalt, ja. Ja, jeg har sagt litt om saken allerede. Ja, tror at du kunne jo prate mye om skadevirkninger, mye kjemikalier, men det rekker vi ikke. Nei. Har jeg nytta tiden? Du har nok nytta den veldig godt. Så. Dere må lese altså brosjyren. Der står det mye om saken, og her er det de tenker å slippe ut ved siden av altså, opp til 6 millioner tonn knust masse per år. Og det er for å hente ut 300 000 tonn titandioxid. Men Venue, jeg er veldig glad for at du tok